må gjøre mine ting, kan sikkert bringe deg opp. Jeg var sammen, og vi ikke sammen lenger nå. Så jeg vet at du tenker hva jeg tenker på. Møtte deg i sommer, du var nydelig å se på. Du så søt når du ler sånn, vi sto ved på. Du sto på andre siden, jeg så på deg hele tiden. Og du var så synssykt fin, ass. Du sa, kan du få meg hjem i kveld? Det en av siste dagene i sommerferien. Litt genet, drev og mumla litt frem og tilbake før jeg spurte deg om numret ditt. Nei, ja, nå. Send en mail til deg. Skriv en melding i verste fall. Send et brev til deg. Har et brev på vei. Pluss en SMS. Men kanskje du behandler meg som hvem som helst. For du har glemt alt. Kanskje du ringer. Kanskje bare meg som så usikker. Redde for at du liker masse oppmerksomhet. Det jo alle jenter så jeg skrev vers om det. Nei, ja, nå. Ta med deg venninna i vær så snill. Når som helst vi kan ta en kveld. Vi kan ta en hel til å ta igjen. Så sjekk ut hva vi har igjen. Etter det, ikke noe hast, vær slapp av. Dette en fin, og du bestemmer farta. Tror jeg mister av balanse eller syn av deg. For jeg har mine til å danse. Skal jeg bare se rett frem? Ja. Ja. Kan jeg holde teksten på? Ja. Ikke misforstå, jeg har ikke tenkt til å gå. Men jeg har ikke nødvendig med denne, så hadde jeg tenkt til å... Skal jeg si noe, ja? Hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre? Nei, åh! Åh, jeg får helt blackout av sangen, jeg lover. Ja, filmer på 2000.